Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Nå hører du stemmen til Trond Gunnar Skinningstad, og jeg skal i dag lose oss igjennom en episode som handler om jakt på en føgel som alle har et forhold til. Men som samtidig de aller, aller færreste har jakta på. Vi skal rett og slett ha en egen episode om kråkejakt. Noen gang synes jeg at det litt vanskelig å gå inn på ting som jeg kan fryktelig litt om. Men selvfølgelig, alt blir en vane, også det. Men her jeg kanskje litt mer nysgjerrig enn angstfull. Men for at ingen skal tro at jeg sitter her alene og snakker om ting jeg ikke kan, så skal jeg introdusere mine faste makkere. De er som et par hester foran på vogna. Uten hestene så hadde jeg, som styrer hele det her, ikke kommet av flekken. De er som evighetsmaskiner som stadig tar oss nærmere målet om å spre inspirasjon og kunnskap om jakt og fiske til folket. Først, velkommen til Statskogs egen rypedoktor, en petimeter fra innlandet, som har mer jakterfaring enn sitt eget fylke. Et oppkomme av praktisk og teoretisk kunnskap, alltid godt forberedt, litt treg på avtrekkeren, men akk, så treffsikker. Hjertelig velkommen, fagsjef i Statskog, Jo Inge Bresjøberget. Ja, det var så lite. Og ikke minst har vi med livskunstneren, som er langt mer omtrentlig, men akk så verbalt elegant. Han er kjapp i replikken, har en smittende latter, en bluesgitarist, matelsker, vinelsker og fluefisker. Velkommen til Meningen med livet, informasjonssjef i Norges Jeger og Fisk, Espe Farstad. Tusen takk! Vi skal faktisk inn på kråkejakt, som dere vet. Og av og til så starter vi der. Vi rangerer en type jakt opp mot andre type jakter. Hvordan rangerer vi kråkejakt? Ja, jeg er ikke så god på å bruke skalaen. Nei, du vet ikke. Nier. En høy nier. Nei, kråkejakt er, for det første er det fryktelig spennende, og for det andre er det fryktelig vanskelig. Kan være fryktelig vanskelig. Så det å lykkes med kråkejakt, da har du gjort noen ting da. Som jeger. Da har du terpet litt og lagt litt flid i detaljer, i hvert fall, hvis du skal lykkes. Hvordan rangerer du kråkejakt da, Espen? Skal jeg være ærlig? Ja, du, det, ja. Det er jo det beste. Ja. Nei, du, vet du hva, jeg er ingen stor kråkejeger, for å være helt ærlig. Jeg har knapt skutt en kråke, tror jeg. Jeg har skutt litt nøtteskrike, det er jo en kråkefugl. Så det er kanskje riktig hvis vi kan utvide til å si kråkejakt på kråkefugler. Så nøtteskrike er en liten perle som jeg hender at jeg skyter noen av når jeg på skogsfugljakt, fordi jeg synes at det er veldig godt, pluss at den har noen fjær som jeg synes er så flotte. Da berører vi et par ting. Det ene er spiseligheten, og det skal vi komme tilbake til, men det aner meg at jeg er litt sånn omtrentlig når vi starter, jeg snakker om kråkejakt. Men kråkefugler, hvordan fugler snakker vi om? Ja, vi har jo, det er jo en egen slekt da, Corvidae, eller Corvid som engelskmennene ser, med kråkefugler. Vi har 8 arter i Norge, så det er kråke og kaie, som ligner litt på kråke, til forveksling litt mindre, og så har vi skjør, som jeg ser, skjære, nøtteskrike, ravn, kerp, som er den største, så har vi kønnkråke, kornkråke på greit norsk, det ganske, ikke så utbredt i Norge, og så har vi en art som heter nøttekråke, og så har vi lavskrike, til slutt. Ja. Og da er det da kråke, skjære, nøtteskrike og ravn vi jakter på, da. De andre er frede. Okay. Danske jakter jo også på det vi kaller kornkråke, råger. Det har de ganske mye til i Danmark, og regulerer da. Det er en delikatesse, og de regulerer rågeunger, så de skuter dem før de er tureire, faktisk, med finkalibre ræfle, salong- eller luftræfle, og lager de lekkereste retter på det, da. Det er en slags reguleringsjakt. Det er, hva skal jeg si, generelt, da, kråkefugler, så er det smarte fugler. Vi prater om kråka vår, så er den territoriell og lever i par, som regel. Og den er, det er jo mulig å ete dem, alle sammen. De er alt etere, veldig tilpassningsdyktige, lever lenge. De kan jo bli litt tøffere i smaken, gamle kråker.
Men jeg husker når vi lanserte det småråvillkortet vårt for en ganske mange år siden, da var det noe som heter Banden på P3. De tog oss på ordet og etterlyste kråket og fikk det tilsendt og tilberedte det da. De ringte Hellstrøm og lurte på hva som skulle tilberede. Jeg omtrent som rype sånn. Og så tilberedte de det og serverte til forbipasserende på Karl Johan, som syntes at jeg var storvegas mat. Mm. Det gikk helt fint. Og jeg vet jo at det var noen like kokkekonkurranser i et av dere jaktblad, der en av de mest kjente rypeforskere våre ble forledet til å tro at den kråka han fikk servert til en mesterkokk var rype. Kråkefugler er på en måte belemret med mye fordommer, tror jeg. Mm, veldig mye fordommer, ja. Og da vi har vært inne på det i tidligere episoder, det er litt den der due-effekten. Det er forskjell på en bydue og en due som lever i det frie liv, ikke sant? Det samme gjelder jo med ender, som vi har vært inne på i en annen episode. Det er de frie endene, holdt jeg på å si, og så er det de som lever inne i byen. Og kråkene er også belemret med dette her, at liksom, dette er søppelplassfugl, og dette er fugl som eter så mye rart, så den skal du ikke spise liksom, men skyter du en ungkråke ute i naturen, en nøtteskrike, ikke minst, så er jo dette kjempegod mat, rett og slett. Ja, nøtteskrike etter en hel del, og det er kjempemat, altså. Mm. Mens kråken, særlig han blir litt eldre, kan være litt tøffe da, i smaken. Men sånn i motsetning til mye av den ordinære jakta, så er vel kanskje, vil jeg tro at kråkejakt, eller jakt på kråkfugl, har to ulike retninger. Det ene er altså en spennende type jakt med et smakfullt byttedyr. Det andre er den jakta som foregår nettopp, kanskje rundt søppelplasser, og det er utelukkende jakta, men at fuglene ikke brukes til noe. Og eventuelt at man også kan ha skuddpremie, for det finnes kanskje fortsatt også. Ja. Det finnes skuddpremier i enkelte kommuner, og det finnes vel en del sånn konkurranser eller tiltak som gjøres for å stimulere til å skyte og ta ut en kråke. For dette er jo en fugl som også er en plyndrer jo reir til bakkerugne fugler, som skogsfugl for eksempel. Så det er det felles jo mye kråker i Norge i et år, altså da vi snakket om stokkene, så sa vi at det felles ca. 10 000 stokkener, men vi feller nesten 40 000 kråker. Mm. Såpass, ja. Ja da. Og ja. Vi skal ikke lenge til på 90-tallet, vi felte dobbelt så mange. Ja. Det var på mellom 80 og 100 000 i året, faktisk. Og en rundt 6 000 nøtteskriker som felles hvert år, så det er jo også, så det er jo en del fugl som blir går med under jakta her da. Mhm. Men herre er vel det kanskje det jeg ville ha tippet som en lett tilgjengelig jakt? Ja, det er jo det da. Kråka er jo utbredt, så at den er jo i prinsippet over hele Norge. Kanskje med unntak av de, jeg skal si, de kaldeste og mest ugjestmilde steder, så er den jo fra kyst til høyt oppe i fjellskogen. Så at det er en fugl som er tilpassningsdyktig, den trives egentlig litt over, i prinsippet over hele landet, og er jeg har stor utbredelse. Den møter jo andre arter når den kommer lenger ned i Europa, men den kråka vi har, den gråkråk, eller som har grått hue, den er i alle hovedsak over hele landet. Og hekkebestanden vår er solid. Den er jo beregnet til å være 150 000 til 300 000 par. Så det er en solid bestand, og den er regnet for å være stabil. Så at ikke at den går oppover, jeg hører mange jegersettinger at det er mer kråke, men det er ikke noe som tyder på det, at det er noe særlig mer kråke nå enn for 20-30 år siden. Mm. Sånn stabil bestand, i Sverige har de faktisk merket litt nedgang da, i sin kråkebestand. Da. Men en forholdsvis stabil bestand, og det har jo litt med den territorialiteten her, at det er jo begrenset mange kråker det er plass til. Og så er det som sier at den er jo vanlig da, på seppelfyllinger, og den er jo alt etter og tilpasser seg jo veldig kjapt til omgivelsene sine. Og det er klart en seppelplass som er lett tilgjengelig mat, det vil jo være en stor ansamling til kråker. Men det har jo også endret seg mye, Jo Inge, de siste årene, tenker jeg på hvordan vi håndterer vår egen søppel. Nå heter det jo, nå er det jo
du blir jo loset gjennom et helt system når du kommer inn med tilhengeren etter våropprydding i garasjen. Det er vel ikke noe søppel lenger her nå. Nå er det kildesortering, og alt blir tatt til bruk. Og det er vel bra, sett i forhold til det at vi tidligere fôret opp unødvendig store kråkebestander, kanskje med å bare bruke slenge søpla rett ut? Ja, men så er det jo, vi har jo ikke ubetydelig andel fritidseiendommer i Norge. De teltrekker seg jo kråkefugler, det lærer de jo. Folk vil helst ikke ha møsser inn i hytta, så kaster de maten, og da er ikke alle som er like flinke på kildesorteringen der, så det, vi ser jo det at det er visse områder da, som du vil få kråker, og det vil være mer uheldig enn å ha dem nede i bygda da, at du får kråker innover i fjellet, for eksempel. Hva med slaktavfall? Det må jo være et tema her, jo Inge. Ja, og ikke minst slaktavfall. Og vi har jo, når vi er inne på søppelhåndtering, så vil det jo fortsatt være anlegg som sorterer matavfall, for eksempel. Det vil være store ansamlinger til kråker. Og det kan være slakterianlegg, da, ikke sant? Fiskerianlegg eller slaktavfall vil det jo kunne være. Sånn at det er alltid mulig for dem å få tak i seg en bit, da. Og det vil være store ansamlinger. Og ikke minst da, slakteavfall. Vi har jo tross alt noen av verdens tetteste hjorteviltbestander, som da både vi høster mye til, og det blir liggende at slakteavfall, og en del blir påkjørt, og en hel del dør til oss og skjæle, som ligger som et matfat ute i skogen. Det er dem da et slags renovasjonsvesen, men de er jo flinke til å finne det da, og klare å livberge seg på det. Det er jo ikke lenge etter at du har felt et dyr ute i skogen at du hører korpen på, du kommer inn, altså. Nei, og det er slik, når vi sitter i elgejakt, så kan du mistenke at de kommer på lyden, at de reagerer på smellene, rett og slett, og vet at her er det mat. De kommer på skuddet, dem. Pavlovs ravn, ja. Er det det? Ja, ja. Det er det. Ja, vi kan jo le litt av det, men hvis du har jakt elg i litt avsidesliggende strøk, som du ikke hører karpen i hele tatt, og så begynner jakt elg, og de skjønner at her er matfatt, og så smeller det, da tar det ikke veldig lang tid før du hører karpen, altså. De har jo løpt av noen timer, så det lærer dem jo ganske kjent. Men er det ikke kjent for å være lærenemme, da? Vi har jo, alle kan jo, ikke sant, du kan jo dra til Tower of London og se alle disse ravnene som er rundt der, ikke sant? De er jo sånn halvtamme og lærenemme og sitter med en penn i kjeften, liksom, i nebbet. De er jo kjent for å være. Kloke fugler, generelt veldig kloke fugler, og i den grad du kan prate om kloke, da, så er de det, og lærenemme. Og det er visst nok bare papegøyen som er smarte enn de her kråkefugler. Og i tillegg lever de lenge som lærer. Da. Har du sett skjærer som sitter på siden av motorveien? Du kommer i 100 km i timen med bilen, og den sitter 1 centimeter utenfor den hvite stripa og føler seg helt trygg, ikke sant? Ja. Det er jo noe læring her også. Ja. Men Espen, nå snakker vi med en person som mett under sånne digitale møter kan ta opp kikkerten. Og litt etterpå så tar han opp våpenet sitt, og så skjøter han en nøtteskrike under møtet. Og det er ikke meg. Det er ikke det. Nei. Det er han rypedoktoren som sitter på gården sin. Ja. Jo Inge, når du ikke jakter under digitale møter, kan ikke du ta med oss gjennom en sånn vanlig kråkejakt? Ja, det er jo litt forskjellige jakttyper da, selvfølgelig der også. En ting er bifangst, vanlig jakt. Når vi jakter duer, så er det ikke helt sjelden at det kommer kråker. Er du god nok på kamuflasje og det du skal, så kommer kråken over på duejakt. Så da er det en slags bifangst. Det går ned jakten på trekk. De trekker jo til nattkvarter. De sitter i spesielle trær om nettet, nettkvist. Og hvis du da vet de trekker uten, så går de og jakter dem på trekk. Det mest vanlige er vel lokkejakt, så at du lokker dem inn. Og så er det umulig å drive fellefangst på dem. Så det kan være ganske effektivt. Men da, det mest vanlige jakta, som du vil se hvis du søker opp på YouTube eller her måtte være, så er det i alle hovedsak lokkejakta. Da jakter vi med hubro. Kan jeg bare skyte inn den der, Jo Inge, jeg må bare fortelle en historie. Jeg vet ikke om jeg har sagt den før, men den er veldig artig, for at da vi skulle lage NJDFF-appen,
så ble vi enige om at vi skulle legge inn lokkelyder i NJDF-appen, og det ble jo en kjempesuksess, det er jo mange som har dratt nytte av det. Hvordan skulle vi gjøre det? Jo, vi kontakta Tor Ola Dæhlie, som driver med lokkejakt i stort, han driver et lite firma, men han er også en veldig sånn entusiast da. Det ringte jeg til han og sa, kan du komme i et studio som vi hadde på en gård ute i Asker, og så spille inn ulike lokkelyder for oss med fløytene dine? Ja, ja, det kunne jeg gjøre. Og jeg møtte opp på denne gården som hadde et lite studio i sidebygningen, og så kommer en bil inn på tunet, og ut kommer Tor Ola Dæhlie. Ikke en typisk jeger i kamoklær, liksom. En litt sånn der ulenkelig høy, sånn som en sånn etterlevning etter hippietida, egentlig. Med 34 lokkefløyter hengende rundt halsen, som et annet indianersmykke, ikke sant? Og inn i studio og begynte å spille lokkelyder, sånn som du for så vidt gjorde litt her innledes, Jo Inge, så... Altså, helt eventyrlig, så sitter jeg og hører på dette, og så sier jeg til han, Tor Ola, men du, Tor Ola, virker dette? Du kan jo bare sitte her og tulle, du, for alt jeg vet, jeg aner jo ikke om dette virker eller ikke der ute, in real life. Så sier jeg, bli med ut da, sånn. Så gikk vi ut på tramma bare, på en hvilket som helst sted i Asker, på en gård, på en jordekant, tok den opp en kråkelokk, og så dro den noen toner på noen kråkegreier, og det er ganske høyt, det er ganske kraftig, intense greier. Du, i løpet av ett minutt, så var himmelen svart av kråker. Det er det verste jeg har sett, altså. Det kom inn kråker fra alle kanter. Nå satt de sikkert opp i trærne, han hadde sikkert sett det når nå kom han, vet du, men jeg hadde jo ikke registrert dette. Så jeg ble jo helt slått i bakken og ble så imponert og skjønte at det å drive kråkejakt på den måten, hvis vi hadde sittet kamuflert inn i skaven nå, så hadde vi jo fått mange gode skuddsjanser. Så det må jo, dette må jo være effektivt. Ja, det er det. Men du skal likevel få dem helt inn. De er skeptiske, så det vil ta tid før de kommer på høll. Da. Det er det. Så, men det å lokke dem inn kan være ganske takknemlig, og det er lettere med ungfugler enn voksne. Så det er slik sett lettere å lykkes da i juli og august, tidlig i jakta, for da er det mye ungkråker, enn da i mars, som jeg stort sett bruker i jakta. Da. Så da er det som regel mye vanskeligere, for da er det erfaren og litt eldre kråker. Men det er jo de unge som er best å spise, så det passer jo bra det. Ja, det er det. Det er jo fortsatt ungkråker da i mars, men det er som regel litt vanskeligere å få til da. Og det er mer, det er, synes jeg, kloke fugler da. Jeg har jo åtte her på garnen min, og det er litt der, jeg kan gå rundt på tunet, og de flakser rundt her og ikke er redd, men hvis jeg står med koskaft i nevene for eksempel, da er de, stekker de med meg en gang. De er jo ganske sky. Da ramlet ned 13 spørsmål i høvet nå i løpet av den korte de siste to minutterne. Vi snakket om jakttid. Du snakket om noe om måneder her nå. Når jakter man, kan man jakte kråke? Ja, kråke har ganske lang jakttid. Kråkefugl? Kråke. Så, kråke da, den starter 15. juli og går ut mars. Mm. Så det er ganske lang jakttid på kråker. Mens kerpen da, den er 10. august, og så ut februar, eller ut av 15. mars, samme som ryper da, i Finnmark og Troms. Sjøra er 10.8. til ut, januar, nei, ut februar, og nøtteskrik er 10.8. til ut februar, unntatt de tre nordligste fylka der den er fredet. Så det er 10.8. er liksom datoen, og så er det kråker da 15. juli. Mm. Bruker man kun hagle, eller er det både hagle og rifle? Ja, de her er jo altså den tradisjonelle lokkejakta. Jeg skal komme tilbake til den, men den er med hagle, så det er all hovedsak haglejakt. Men når jeg skutter nøtteskriker, så skutter jeg med finkaliber og rifle, da er det salongrifle da. Det er litt tips, nøtteskriker og skjør, de er ganske lette å lokke inn på et åte. Jeg henger opp enten rester til å slakte avfall, eller slakte et råder eller elgside, så får jeg småfuglene mine i tillegg, og så skutter jeg unna noen skriker, eller en liten flaskebit, så de har litt å drive på med, og så skutter jeg ned i bakken, da, så at jeg henger opp og sitter i andre etasjen. Kan være ganske effektivt. Effektive møter. Ja. Men tilbake til den lokkejakten, så jakter vi med lyd, og mange ganger med en hubro. Det er fullt mulig å jakte uten hubro. Jeg vet... En av de aller, aller beste kråkejegere jeg har hørt om er en danske som heter Bjarne Frost. Han skuter ca. 2000 kråker i året. Han reiser ut hele verden og jakter kråker. Han lokker bare med stemmen. Har en enkel kamuflasje. Så har han ei kråke. Ei utstoppet kråke han bruker. Og ei måke. Han har en måke som den er blikkfang fra kråken. Som ser måka veldig kjapt.
Når måka sitter på bakken sammen med kroket, så det trygt, så kommer det. Så han bruker bare ei, eneste ei. Det utstoppet, den ikke spesielt pen heller. Du, han bruker ikke hubro. Det var helt fantastisk. Nå, fordi at... Nå må jeg bare ta limerick, fordi at dette, og dette er, jeg, kjære lytter, dette er ikke et planlagt innspill fra oss, men jeg har faktisk lagt en limerick om kråker og måker. Så når du nevner det nå, så må jeg jo få lov å ta den. Ja, ja. Skal dere høre. En kråkefugljeger ifra fiskeværet ville jakte kråker, men hadde litt igjen å lære. Det var svarte ravn, kaier og kråker som skulle skilles fra hvite måker. Kompromisset ble en svart-hvit skjære. Ja. Oh, oh, oh. Men du, det med hubro, si litt om det, Inge, for at dette er jo ja. Ingen fugl som har en så erklært fiende som det kråken har. Altså, hubro er fi i kråkeverden. Ja. Ja, det er fi i kråkeverden. Ja. Ja. Og det er lite som kan trekke opp kråket mer enn en hubro. Det må jeg bare si. Og de fleste vet hva en hubro er, da. Den største ugla vår. Ganske rund i formen, stor. Alt etter flink til å jakte, og kråker hater hubro, da sier det pent. Og det vi da, det enkleste da, er å få tak i en plasthubro. Altså det finnes jo da lokkehubroer, og få kjøpt en plasthubro. Noen tar omgående øvn og flakser litt med venga. Det er ikke fullt så bra som å ha en, få tak i en gammel antikvarisk hubro. Jeg leter fortsatt etter en ekte hubro på Finn, men de er så ustyrtelig dyre. Ja, du må gi fort 5-10 lapper for en egen utstoppe hubro da, mens en plasthubro får det for noen 100 lapper. Greia der er at de plasthubro, de har lett for å gi gjenskinn. Det er samme med lokke kråker du får kjøpt, de gir gjenskinn. Det er ikke spesielt bra. Da er det bedre slik sett å bruke en skøtekråke som er frøsig, altså en naturlig kråke, alltid bedre enn en plast. Betyr det jo, Inga, at når du har vært på XXL og kjøpt deg en lokkehubro, så går du ut i bilen og så setter du, og så tar du sandpapir og sander den ned for at den ikke skal skinne? Ja, de er ikke bra nok, altså. Så de har... men det finnes jo da heldigvis da, spesialister på det her, også. Så de kråkefugler jeg har, de er da flokke, da, som vi sier, så at de har litt like... nesten like velur overflate, ja. Så at de ikke gir reflekser, da. Ja. Det er ikke... og hubroen, det skal du jo tenke på når du har en plasthubro, den sitter som regel med huet rett frem. Og jeg vet, og den kompis som drev stort med det her, hadde en utstoppet hubro, altså en gammel utstoppet hubro. Den ble angripet av kråker, og kråka var nappla, jeg prøver å angripe den, og jeg napper litt i fjøra og greier. Og da kom huet ut av stilling, så huet vårt peken oppover. Da ble den hubroen veldig mye mer effektiv. Når huet så oppover, ikke bare rett frem, så okay. Var det greie. Så det er et slik tips. Så da er det bare frem med denne plasthubroen, bare saga tå huet, og så justere vinkelen på den. Ja. Eller bruke varmepisten. Matte ned fuglen, og så er du klar. Og andre tips, det er da å kle den plasthubroen med fjør. Det vil også, det er ikke noe at den er litt lodden i pelsen, en hubro er vanligvis lodden i pelsen. Husk på den lyse hvite flekken i brøstet, den er viktig. De store gule øva og dusken på øra, den må fortsatt være der. Men da lime på fjør på den, det har jeg faktisk gjort på min. Så at den gir et litt mer rufsete inntrykk og ikke reflekser. Det er det beste. Men du sa ikke hvorfor de hater hubro, så? Den er jo en, altså han tar dem, ja. Hubroen er en utrolig dyktig jeger, og den har ikke noe problem med å ta i kråket. Ok, det er kanskje spesielt kråkeungene? Naturlig fiendebilde. Nei, ta voksen kråk. En hubro kan jo lett ta en skogshubro. Den er en utrolig dyktig jeger. Selv hønsøken hater hubro. Jeg har sett dem fange hønsøker i forskningssammenheng med utstoppet hubro. Det går så det smeller i garnet. Kan ikke fordra hubro. Den er generelt hatet av de fleste, så sjøra vil også ganske kjapt komme bort når de setter opp en hubro. Så vil den komme, og den er ikke så tøff, så den tar ikke mobben som regel, men den kommer på høll i hvert fall. Og det er viktig da, at den der hubroen her, den sitter, jeg har jo den som er i fiskestang, det er en lang uttrekkbar stang som jeg festner hubroen på, og klatrer opp så den sitter synlig i toppen til treet. Det er ikke noe man sitter over treet heller, det reger ikke kråken på, men han må være synlig, så den sitter ikke han midt i treet, han må være helt i teppen, og helst da litt over, så den er synlig på langt høll. Da er det litt klatring der, det er litt mikk da, å få den der høknek opp i det treet. Og det passer best på, som med duejakt, at du setter trekkeruten fra og til, så
Så det kommer naturlig trekkende kråker over det her, og så plutselig det en hubro da, som sitter i teppen på treet i den trekkruta. Da lykkes du best. Og så sitter det med kamuflert da, under der, og som regel så har jeg da en eller noen få lokkekråker som da på bakken. Og det aller beste da når hubroen har en kråke hengende i, hvis du har en skøt i kråke, så henger du den under hubroen, så ser det som man har den i kløen. Mm. Da terger du opp dem. Hvis man i tillegg har da huet oppover mot himmelen, da det maks. og da det viktig å ha, de få lokkefugler du har, de skal stå i sola, og så skal skjulet ditt være i skuggen, så at du ikke får kontraster. Og så det så her, de såpass smarte, dere fugler her, at du må ha da kamuflasje og ansiktsmaske, ikke minst. Nævær og ansiktet må jo være kamuflert. Og kamuflasjen skal du tenke på at den lysere, minst like ljus som omgivelser, helst litt ljusere. For kamuflasje, aller fleste jakler for merke, og gir en kontrast. Kråker skyr det med en gang. Og jeg husker jeg var på et foredrag med en bjørne fra oss, han hadde byttet da fra svart labrador til Chesapeake Bay labrador, som en slik merkebron i farven, for at de reagerte på den svarte labradoren, faktisk. Så det er alvor her. Så når du kjøper deg en sånn hund som du skal bruke på kråkejakt, og du kommer ut fra kenneren, det første du må gjøre å røbbe ned bikkja også, altså. Eller fergen, da. Begynner med HR-fergen. Så det de der fluktruten da, du skal sitte her under, og så har jeg de lokkefugler jeg har, de sitter ganske nærme skjulet, og hvis jeg bruker da hubra, så de lokkefugler ja, ikke mer enn 15 meter unna. Så jeg har ikke de spesielt langt unna for å få min. Og hubroen da i teppen på en buske, det klart, den fordelen ikke den alt for stor da, for det blir fort lange høll da. Så sitter jeg som regel ganske tett under det treet. Vi sier at kråker ganske kloke dyr, og de er oppmerksomme da, og vare og sånn, og det krever jo litt av kråkjegeren, men jeg har med hell brukt, når jeg har vært på duejakt, Jo Inge, legger ut duer, sånn som vi har pratet om, ikke sant, opp mot vind og pass og alt skal liksom stemme, og så har jeg hatt en lokkekråke som jeg setter et lite stykke unna. Det liker duene, for når kråka sitter der, da det trygt. Liksom. Ja, da. Det helt riktig. Ja. Og det litt det samme han brukte måke, han Bjarnau, for da det trygt. Når det måke samme kråke der, da det trygt. Det samme bruker svaner, har jeg lokkesvane da, sammen med gåsebildet ditt også. Jeg er ekstra trygghet. Det er ikke bare en type, men det er vare fugler, og da det funker som fjell. Og så det her tidlig, ja, du kan gjøre det på kvelden også, men jeg, all hovedsak så jakter jeg tidlig i morgen, ja da. Så fra det justner, og så det to første timer, heter det justner. Må du ha kunnskap om trekkruta, eller det, forstår jeg da, din jakt i hvert fall foregår i skogen? Ja, eller i det kulturlandskapet, stort sett det jakter, og så det skogremser, som mellom jorder og det, som trekkruter. Ja, det en fordel. Skal du lykkes, så det helt klart litt alfa og omega i det landskapet der. Og klart du dyktig til å lokke, så klarer du jo å dra dem inn, men du vil lykkes bedre hvis du sitter allerede i trekkrute, en naturlig trekkrute. Du på en seppelplass, så det nok ikke det så viktig, for der det maten eller åte som trekker dem allikevel. Så da vil ikke det måtte hjelpe deg så mye da. Åtejakt da? Litt friere. Ja, og så det jo fullt mulig å legge åte, skutte dem på revåte for eksempel. Jeg kjenner jo noen som driver på med det. Det er jo og er greia. Og det jo fullt mulig å dra inn kråker i feller da. Vi har jo godkjente feller som kan brukes, som mer forholdsvis, hvis du er dyktig da, så klarer du å felle ganske mye kråkefugler i feller. Det er jo en levelig jaktform. Vi var inn på at du brukte hagle. Du bruker hagle, men så bruker du også salong. Ja. Er det andre typer rifler og ammunisjon vi snakker om? Ja, hvis du ikke skal ete den, så det jo fullt mulig å skutte med alt som. Det jo ikke uvanlig at de skutter med finkaliber rifler med mye fart. Altså, amerikanere og nedover i egentlig hele verden, så blir kråker og kråkefugler blir regulert da,
Det er det jeg lærte å jakte dem. Og da er det en, da er jeg ute for å ete dem. Da er det en regulering. Og da skuter de med amerikanere, for eksempel, bruker warmint-patroner, altså som da skal legge mye energi i viltet og avlive det momentant. Og da er det som er en fjørhaugatt, og da er det finkalibre refle med høy hastighet, da. 223, 17 HMR og like ting. Mens jeg har med ofte med salongen for å avlive, hvis det skulle være skadskutekråke, så er det kjapt å avlive med salongen. Eller på åte så skutter jeg med salong. Da gjør jeg ikke hele fuglen, da. Mm. Eller så er det haglejakt, ja, i alle hovedsak. Men du bruker til mat, nå har vi jo vært inne på nøtteskriket, som høres ut som veldig god mat. Bruker du også, bruker du de andre fuglene nå som du skjøter her nå til mat? Ja, altså, jeg har litt likt dere, jeg vet ikke om jeg har hørt du begynner å bli gammel her, men jeg synes vi skal ha et motiv da, for å avlive dem, og da det å ete dem synes jeg er et for så vidt et greit motiv for å skute dem, og det går ikke så mye kråkeburger i heimen her da, så da har jeg skutt ikke så mye kråke lenger som jeg gjorde før, men det, ja, det er helt greit å ete kråker, og jeg var konsulent for Charlotte når hun skrev viltkokebok en gang, og da insisterte på at hun skulle ha med da, litt ymsearter, og da fikk hun med blant annet trost og kråke den boka der, og det hun var veldig skeptisk til å begynne med, men det er en helt grei, eller helt grei, det er faktisk ganske bra mat, men spesielt av unge kråker. Å skille unge fra gamle kråker, det er enklest på størrelsen hvis du har litt erfaring, stor og lita. Voksne kråker er ofte litt mer sølvskimrende i vingefjøra, mens unge kråker er svarte. Og så er ungkråker, spesielt da vi begynner tidlig jakta, de er lyserosa nede i gapet. Og jo eldre de blir, så blir de svarte i gapet. Så det er ganske den enkleste, da, særlig tidlig jakta, å skille dem. Og det er bra mat, altså. Husker dere, Merete Bø, da vi snakket om vin til vilt? Da vi fortalte at vi skjøt nøtteskriker, så ble jeg veldig ivrig. For dette var eksklusiv mat, og det synes jeg på en måte, det er noe å ta med seg. Det, du får ikke kjøpt nøtteskriker noe sted. Du må være jeger for å få smake dette her sånn. Og det stikkordet som du sa i stad, Jo Inge, når du sa kråkeburger, da tenkte jeg, ja, selvfølgelig, hvis du skyter en del kråker, og det kan man jo fort gjøre på en vellykka kråkejakt, ja, ja. Så vil jo det også hakke opp dette fint. Og tilsette et egg og litt fløte og en skje potetmel, kanskje litt løk, lage hjemmelagde kråkeburgere. Nå fikk jeg lyst til å dra på kråkejakt. Dette er jo selvfølgelig godt. Dette er sikkert kjempegodt. Ja. Ja. Og du kan jo lage den til, som du lager ryper eller duer eller noe, altså bare broende dem og steke dem ferdig i ovnen, liksom, med saus, viltsaus og grønnsaker til. Så det er alle muligheter, men kråkeburger, det burde vi prøve en dag, Espen. Ja, det har vi trøv på. Men du, Espen, kråkepaté? Eller kråkepaté? Ja, gjerne det, altså. Rekt kråkebrøst. Ja, rekt kråkebrøst. Du kan jo bruke den som alle andre, som de er med duer, for eksempel, eller alle andre. Jeg ser jo den, men jeg bare tenker, liksom, hvis man investerer da i Baufil og Hubro og drar på XXL og lokkefugler og ansikt og kamo, og det er mye jobb her, liksom, så da må jo forhåpentligvis komme noen kråker ned i sekken da, og hvis de virkelig kommer hjem med noen, så det å invitere naboen over på kråkeburger, ja, det synes jeg hørtes gøy ut, altså. Det har lyst til. Og så verst at folk er litt skeptiske. Jeg nevnte jo den der konkurransen de hadde, det var ved Vilmarksliv da, den gangen, så var det jo da, jeg tror det var Johan B. som faktisk bommet på kråk og rype. Og så, det er jo fullt mulig laget til de lekkereste retter da. Ja. Og under krigen, når det var virkelig var smalanser, da ble det jo sølt, skutt mye kråker, eller høste da. Det var vi ikke lov til å skute dem, for vi hadde ikke skutt våpen, så det ble jo da fange kråker, og de ble sølt inn til byen, og de gikk under navnet Krype. Krype, ja! Krype. Men jeg ser jo, altså en kråke, en litt saftig, stor kråkeburger, det er vel kanskje mer øl enn vin, egentlig. Jeg tenker øl da, ja, jeg tror det. Vi må lage noe på øl og komme inn på det. Mm. Mm. Men er det fritt frem for å jakte kråke, eller må du rett og slett ha et jaktkort? Du må ha grunnerstillatelse, det må du. Så det er jakt på lik linje med alt annet, og det har vi prøvd å terpe litt på. Det var litt av den greia når vi lagde det der små rovviltkortet vårt også, og så få
få fram at det her jakt på lik linje med alle andre jakt. Mm. Vi fikk ufattelig mye kjeft da, at dette burde jo strengt at jegere få betalt for, og det ene med andre, vi burde hatt skuddpremie, men dette jakt på lik linje med alt annet, og stå ikke tilbake for noe annet jakt heller. Er du en dyktig kråkejeger, da lykkes du i hvert fall på duejakt, og annen jakt, og her det måtte være. Og de fleste, det er jo sjelden noe rift om kråkejakt, så at det er vanskelig å slippe til. Så det, jeg har ikke opplevd å få nei til jakt i kråker, om jeg har spurt grunnjegere, eller hvis det har vært i, så er det i all hovedsak så er det med i andre korttyper da. Men nå har det jo vært i vanlig etter hvert å ha smårovviltkort, sånn at kråker er med på de, og det har jo vi også. Kester på Statskog 100 kroner, har du tilgang hele året. Overkommelig pris. Hvis du ikke har føler deg trygg nok etter gjennomgangen til New Inge, kan du selvfølgelig se litt på YouTube og få noen gode triks der. Men av og til så kan det være greit å gå ut med i gruppe. Har dere introjaktet for kråkejakt i NJFF, Espen? Ja, det har vi. Over flere steder i landet har vi det. Jeg sitter med et foran meg her på PC-en her nå, bare for å jeg måtte sjekke liksom, og vi arrangerer kråkejakkurs med lokkehubro og lokking for hagleskyting. I Sortland var dette da, Sortland er jo jeger og fisk der oppe, sånn at det er muligheter for å komme og lære i et trygt kråkejaktmiljø. Mm. Og hvis det ikke er i din lokale forening, så er det faktisk noe det går noe sperre om, så skulle jeg ikke forundre meg om de faktisk lager og legger til rette for det, for det, kråkejakt det er det noe som blir drømmet litt over hele landet. Så det finnes det folk som er gode på overalt, faktisk. Men hvis jeg skal ikke prøve å oppsummere alt, men det er noen ting som er litt interessant. Her er en jakt som kanskje krever litt ekstra av jegeren. Det er en krevende jakt. Det er særdeles undervurdert mat, og både jakta og maten har en betydelig lavere status enn den kanskje burde ha. Fordi at det henger med noen søppelplassbilder, når i det øyeblikket vi snakker om naturens renovatør, så får vi det søppelplassbildene. Det er mitt inntrykk etter jeg har hørt det her, så jeg er ikke enig. Det mytiske fugler, ja, det mytiske fugler, og forbønnig, litt som dere biduen som Espen pratet om i sted, det er kråker liksom litt seppelfylling og litt, og det, i gamle dager så varslet de død og fordervelse, og det var liksom... Jeg skal si, det blir ufortjent dårlig røkte. Går igjen i hele veien. Ja. Tenk deg, se på en litt sånn der tegnefilmgreie fra, ikke sant? For det var kråke, det er den skumle gjengen det, ikke sant? Som henger på hjørnet inn i byen. Og, de har på en måte gjengen, et sånn der standing i kulturen og overalt som ikke teller til deres fordel også, det må jeg si. Mm. Og vi som jegere skal heller ikke overdrive betydningen. Da. For det jeg har hørt en uke en gang, det er liksom bare å høste noen kråker, så får du mer skogsfugl. Så enkelt er det ikke. Den rollen som reirøver og predator er nok overdrevet blant jegere. Den er der, men den er nok litt overdrevet. Men det, ut fra det jeg hører, så står det trygt på egne ben. Her trenger ikke å ramme seg av noen predatorbekjempelse. Det var vel egentlig det... Overhovedet ikke. Mm. Vi skal faktisk gå ned for landing. Nå har vi sneia litt innom kråkejakt, forhåpentligvis gitt en del kunnskap og inspirasjon, og det er fullt mulig å gå videre. Det koster veldig lite, og du kan få hjelp. Blant annet introjaktet hos NJFF. Mm. Før vi feider helt ut, så skal vi selvfølgelig ha en hot or not. Men, kjære lytter, sett deg følgende mål fram til neste fredag. Verv 5 stykker inn til herlighetene i jakt- og fiskebåten, så kommer det til å gå deg godt her i livet. Da har jeg gjort mitt beste på å prøve å lage noen sånn hot or not med litt friksjon. Prøv igjen. Og klar? Ja. Mm. Fasanjakt, hot or not? Hot. Ja, jeg må si hot. Åja. Gåselever, hot or not? Hot. Åja, ikke politisk korrekt overhovedet. Bilprodusenten Ford, hot or not? Not. Festeavgift, hot or not? Not. Hot, skal jeg si da. Bladet, vi menn, hot or not? Hot. Finns det lenger?
Og siste fra DDE-albumet Nå går det så det suser fra 2007 og låta Hit men ikke lenger Hot or not. Det var hot på alle sammen, inkludert kråka til en Jo Inge. Hjertelig velkommen tilbake neste fredag.